Her med her. Den som har den beste internasjonale prestasjonen med sølv fra London OL. Men her Nicoleta Kyriakopoulou. Som skadet hånda si ganske kraftig i Manchester i fjor da hun da staven glapp. Og hun måtte ha plastisk operasjon. Og da hjalp nok motto hennes godt. Hun har som motto gi aldri opp, og det har hun da heller ikke gjort. Kommet sterkt tilbake denne sesongen. 4.58, men det gikk ikke denne gangen. Det var en personrekord på 4.71 fra London i 2011. Og sesongåpner er i Shanghai.